Yes, Joakim, da har liksom dagen kommet at vi skal ha et avskjedsprat på, er det siste gang, tror du, på plassen din? Ja, det er, vi har jo hatt nok av folk som har kommet inn og ut av garderoben. Nå er det vel min tur til å få ta Thomas' navn og la noen andre ta plassen min. Så det blir spennende å se hvem som tør å sette seg her. Det har gått litt tid da, siden valget ble tatt og avgjørelsen ble tatt. Hvordan har det vært å være Joakim Thomassen i tida etterpå? Nei, det er jo uavhengig av hva som bestemt og ikke bestemt, så handler det jo for meg om å bli frisk i lysken og få tatt en operasjon, og det jeg har tatt. Og den ser ut som har vært vellykka. Det er jeg veldig glad for. Og ikke ha de smertene i hverdagen, for det har nok vært verre enn enn jeg har gitt uttrykk for, da. Det, såpass ærlig skal jeg jo være. Du har jo prøvd å trene det bort. Og 2-3 økter om dagen, og så får du jo beskjed når du våkner opp operasjonen at du på en måte har jobba mot veggen. Hadde ikke spilt noen rolle om hva du hadde gjort, for den hadde aldri blitt bra så lenge vi ikke hadde operert. For det måttes gjøre noe med. Det var noe med sena som lå gærent i forhold til nervestrukturen osv. i lyskeområdet. Så det er klart at det er kjedelig. Det gikk jo over et år før vi på en måte fant ut av det, og den avgjørelsen ble tatt. Men alt fram til det var jo gjort de beste gjerning for at jeg skulle fått det bort. Men sånn i etterpå klokskapen så burde vi kanskje gått inn i januar eller desember for 1 år siden, da. Men det er historie, og så er det kjedelig at det ikke ble en sånn drømmeavslutning på Sarpsborg stadion som jeg hadde håpa og ønska. Du kom jo til klubben i mars 2014. Det har vært et eventyr av en reise. Hva er det du, helt kort, vi skal innom noen punkter, men hva er det du husker best? Altså, det er veldig lett for folk og meg sjæl òg, egentlig, å liksom hylle den perioden med cupfinaler og medaljer i Eliteserien og Europaligaen og sånn. Men for meg så er det kanskje det vi egentlig fikk til i 2000, første året mitt her, 2014, med Brian Dean og Ian Børskal, som jeg sier. Hvor vi faktisk tok 8.-plass, med de ressursene vi hadde da. Så tror jeg egentlig ikke folk helt er klar over hvor sterk prestasjon det var. Det var helt fantastisk resultat. Vi spilte en jævla kul fotball. Så det var på en måte det som på en måte gjorde at etter den sesongen der, så var jeg ekstra glad og trygg for valget jeg tok, da. For du kommer jo fra en klubb som er vesentlig større, men det å komme inn til den derre familiære og tette klubben som det var, da, og i tillegg klare å levere som vi gjorde, med begrensa ressurser, da. Så det er alt er mulig, bare man gjør ting riktig og har trua på det man driver med. Så det er liksom det første jeg tenker på, sånn uten å bare dra opp alt det store vi har opplevd senere. Men så må jeg også trekke fram 2019 der, egentlig, den sesongen. Etter å ha vært i Europa, hvor vi er kanskje litt høye og mørke alle mann, uten at man snakka om det. Men vi skulle jo ta et steg til. Ble det ikke helt som vi hadde fått venta. Ikke første klubben i Europa som har gått i den fella. Og så er det helt det er så nærme du kommer til at det går gærent. Det er vel på målforskjellen, og du har fire-fem lag, tror jeg, som ligger der på A-poeng. Og så er det Så til pause så er vi videre. Eller videre, sier jeg. Da er vi i Eliteserien, og så er Lillestrøm i Eliteserien. Og jeg husker det var en lang mann fra Åråsen som røpte bort meg på vei ut etter pausa. Jeg skal ikke si hva som ble hviska i øret der, men da var iallfall begge laga klare. Og så skjer jo ting underveis i kampen der som gjør at de gule fra Åråsen får helt panikk, og vi klarer oss med UV, for vi har såpass god målforskjell. Og så blir det helt Jeg tror vel det har kanskje vært den mest nervepirrende dagen i Sarpsborg 08 sin historie, i forhold til om det skulle gå helt gærent. For det var så mye på spill. Det var én ting er jo eliteserieplassen, men det er jo ikke til å stikke under en stol at det året der var vel ikke det billigste økonomiske i forhold til spillere og stall. Og du vet, Europa skal ta steg, og så går det hele egentlig helt i motsatt retning i forhold til hva vi hadde ønska og håpa og drømt om. Og den kraften, da, vi klarte å mobilisere da inn mot der, med supporterne og klubben i seg sjæl og hele byen. Og bare vi visste at vi måtte inn der, liksom. Vi
kunne ikke tape. Da var det over og ut, og da hadde ikke 08 vært der de er i dag. Så enkelt er det, fordi vi har ikke den krafta nødvendigvis som de store klubbene har når de går ned og skyter opp. Vi hadde jo selvfølgelig jobba for det, men jeg tror ikke at det hadde vært så enkelt. Så at vi klarte det da, det er jeg utrolig stolt av, da. Og det kommer litt til syne sånn i forhold til supporterne der i etterkant og sånn. Det var følelsesladet, og det var fantastisk. Du har vært en Bundesliga-kaptein, Jocke, og du tok over bindet da etter en annen legende, Ole Eiern Hansen. Han satt vel, som du nevnte, på plassen ved siden av deg. Hvordan har det vært å være Sarpe-kaptein? Nei, for det første så har det vært veldig mange fine kapteiner her. Det må man jo først si. Det har vært bunnsolide mennesker i bånn. Og så som du sa, Heieren sa sin om meg, og så har du Kjetil Berge. Og før der har du hatt andre òg. Så det er bare å si utrolig stolt. Jeg er født i Sarpsborg, og det er liksom, som jeg har sagt noen ganger, at jeg hoppa over gjerdet ned på Løkka, holdt jeg på å si, nesten tjukobla lyset for at kompisen min, jeg syntes det var stas å spille på Sarpsborg stadion når vi hadde Lynprikar og spilte Danka og det her. Da var vi små, altså. Vokste opp på Hannestad, spilte fotball i Yven, gikk til SFK ganske tidlig. Jeg er jo en sarping, da. Jeg er jo født og oppvokst her, selv om jeg har spilt noen år i Fredrikstad. Og det er en fantastisk tid der òg. Det er jo ikke til å legge skjul på det. Men det er jo her jeg er født og oppvokst, og det er her jeg skal dø. Og nå på en måte går livet mitt litt i déjà vu, da, med at ungene mine spiller litt fotball, og jeg skal følge opp dem. Og fadderen spilte jo fotball og gikk inn i breddefotballen etter hvert, og nå går jeg jo inn i breddefotballen med Jørgen Horn. Og så er jeg sånn, det er egentlig en lokalkaptein som har vært med på Europa League, medaljer, cupfinaler. Måtte bryte litt opp der, Jocke. Det blir følsomt, det er som ja, det du sier. Det er noe helt sprøtt, egentlig, ved at det er en Sarpe-gutt som går ut på der i Europa League med her nede på stadion. Det er ikke, vi skal ikke ta det for gitt. Nei, det er hyggelig at du sier det på den måten, Alexander. Og det er en historie, det er en reise, og det er noe jeg er stolt av. Og så er det på en måte at jeg fikk bære kapteinspinnen, men vi var jo på den tida, vi var jo stor gjeng med kapteiner, veldig mange, da. Så det er jo ikke meg alene, vi var jo et team, liksom. Da snakker jeg ikke med en kapteinsteam, liksom. Men du hadde jo en klubb i ryggen, og du hadde en garderobe, og du hadde et trenerteam, og det var en fantastisk tid. Det er ikke til å stikke skjult på, det, og noe jeg er utrolig stolt over. Skal vi bryte den litt, Jocke? For da, ja, da går vi til at du har fått 227 kamper i Sarpe-drakta. Du er inne på garderobe. Du har blitt kjent med noen 08-spillere opp gjennom åra òg. Hvordan har det vært, egentlig? For det har vært en klubb hvor det har vært mye utskiftninger. Ja, og det har på mange måter vært både utfordrende, men samtidig så har det vært også en suksessfaktor for klubben, da, med at vi har oppnådd ganske bra resultater til å være den størrelsesorden vi er. Og jeg er jo der at vi skal være kjempestolte som sarpinger, at vi har en eliteserieklubb. Den må ligge i bunnen uansett. Og så syns ikke vi som spillere eller jobber her eller supportere at det er kult å komme på en åttendeplass. Men det er ikke nødvendigvis dårlig å komme på en åttendeplass. Ikke sant? Alle streber jo til, alle sitter jo det sånn når man starter opp i januar og februar og mars og stort sett ser jævla bra ut, og man skal få med seg sponsorer og man skal få med seg byen og alt. Og liksom, sånn er mekanismen, og man skal jobbe for, på en måte, man skal gjøre hverdagen så lik som mulig for at man skal kunne jobbe for å få altså en medalje eller være i toppen, da. Alle vil jo det. Men til syvende og sist så er det jo sånn at om vi kommer midt på tabellen, så er ikke det dårlig for Sarpsborg 08. Nei, jeg er helt enig i det. Og det må på en måte vi, så skal vi ikke være fornøyde med det. Det er to forskjellige ting. Vi skal langt fra være fornøyde med det, for det er ikke det vi jobber for. Og på en måte når pengebruken og ting skjer i fotball, det er utvikling osv. hele veien, så skal man strekke seg etter noe annet òg. Og så får man heller ta en skuffelse over at man ikke oppnådde det man ønska å
og trodde og håpet, men til syvende og sist så tror jeg vi skal være veldig stolte at vi har et elitserielag også, for det er ikke veldig mange år tilbake vi skal føre det har vært mange år siden det har vært da, for å si det sånn. Og i den forbindelse også, så ønsker jeg å hylle noen tidligere spillere også, som har vært viktige for klubben, som jeg mener at de kanskje ikke nødvendigvis har fått den rosen og anerkjennelsene de har fortjent da. Ole Heieren, Ole-Jørgen Halvorsen, Kjetil Berge, Martin Wig, Hovås, Tom-Erik Breive. Vi skal kanskje enda lenger tilbake til tid, og så får du korrigere eller putte inn noen navn hvis det er noen jeg har glemt, men fordi at det holder styr på en garderobe da, med så mye utskiftninger og personligheter. Det er en kunst da. Det er jo det, og hvis du ser på lagbildet fra meg til jeg kom hit nå, så tipper jeg vel at jeg er en av de spillerene som i Skandinavia som har spilt med flest spillere da. Det er jo ikke noe hemmelighet det, og det er jo sånn som spiller innimellom når du får gode relasjoner til folk. Altså, det er jo gode venner du får også da, ikke sant? Og så fotballen så er man så tett på hverandre i 1 til 2 år da, og så er det på en måte borte, og så er det noen du holder kontakt med. Så du kunne jo tenke deg selv i hvilket som er et annet arbeidsliv da, hvis du hadde kommet et sted mellom 6-10 mennesker, nye som du skal forholde deg til hver dag og skape relasjoner til hvert halvår. Det er klart at det er utfordring, og det er også en stor del av det å på en måte ha riktig type kjernemennesker i en gruppe da, for å få det til å fungere. For du fotballspiller finner du flest da. Det er masse gode fotballspiller, masse gode ferdigheter. Men det å finne riktig menneskene som skal på en måte holde i det her da, det er ofte litt forskjellen på det å være helt her oppe som vi håper og ønsker, eller om man er litt i andre enden da. Og det å finne dem, det er vanskeligere. Og det tror jeg også klubben nå skal tenke på litt i fremtiden, som hvis vi står mellom en er litt bedre enn en andre, da mener jeg 100% at du skal gå for han som er litt dårligere. Hvis det er en ressursperson inn mot klubb og har det hjerte som du trenger da, for å spille toppfotball, og i hvert fall en klubb som Sarpsborg, så tror jeg at man skal gå for den i stedet for kanskje den andre som på en måte er litt mer sexy, men du får 10 gode kamper og 15 middels og 5 kjempegode, kontra på en måte den solide spilleren som du har med deg, som du kan gå i krig med da, uavhengig på en måte om du er flat da, du blir ikke preget av resultater, ikke flat i en forstand at du ikke viser følelser og er engasjert og skal vinne og vinne i kulturen, men på en måte at du ikke har attitudforandringer i forhold til om du ligger på tredjeplass eller andre, eller om du ligger ned i dritten, at du er den samme hele veien og jobber etter de samme prinsippene, mekanismene, og er bunnsolid type da. Da toucher du egentlig litt inn på et spørsmål jeg hadde, og hva blir viktig for klubben videre, og da, det med personer er jo veldig viktig, så da kan vi hoppe litt videre der, og til cupfinalen. Vi snakket om Europa i stad, ikke for gitt, vi skal ikke mange år tilbake før det var ikke tanken vår engang, så vet jeg at vinneren i det er flygforbanna på at ikke det har blitt et cupgull, men den opplevelsen man ga byen i 2015, i 2017 var også fryktelig nære det var i 17 der da, hvor var dine refleksjoner rundt de to kampene i det store bildet? Ja, nei, det første som slår meg, det knyter jo litt i magen, for nå er jo snart jul, og fadderen han tok jo en svær pokal og vant cupfinalen med Fredrikstad, og jeg har 2 sånne små som ikke er like store som hans ene engang, så det er jo hver julaften så drar han opp dem da. Og det kommer ikke å plage meg til jeg ligger i pennhallen, så det skal, så ærlig skal jeg være, fordi at det er den muligheten vi hadde, spesielt kanskje i 17 da. At vi dret oss ut, og så har vel aldri jeg gått ut og kritisert noen dommer offentlig heller, men nå har du lov. Hvis du går og ser på et par situasjoner her da, jeg husker Kreppin, Diata alene mot keeper der, bare klaska rett ned der. Så hadde du hatt VAR nå da, så hadde det vært rødt kort av klink, og så hadde 1 eller 2 mål blitt annullert, det ene er vel klink offside da. Jeg var på cupfinalen nå mellom sist, var det Brann mot Bodø, eller? Var det det? Var det ikke jeg? Ja, Brann hadde i hvert fall 2... Ja, ja. Og da når jeg kom hjem da, så gikk jeg og så satte jeg på den. Brann mot Lillestrøm var det? Ja, Brann mot Lillestrøm. Det er derfor jeg gikk hjem og satt på den. Ja. Og da satt jeg der liksom med en tåre i øyet og bare, fy faen, at ikke jeg, unnskyld uttrykket, men at ikke jeg har fått med meg, altså vinne i noe da, med den klubben her. Vi har vært så jæklig nære.
Men den opplevelsen vi ga folket da, med det, med den folkefesten vi hadde, oppbygninga rundt det, Oslo, fest og moro, for det er jo ikke en hemmelighet at sarpinger er jo glad i en fest. Det er jo ikke noe hemmelighet det, og hvis, hvis man har muligheten til å kunne måte, få oppleve det igjen da, og for min, på, fra mitt ståsted nå, så blir jo det da som supporter, så hadde jo det vært litt ambivalent, holdt jeg på å si. Ja. Fantastisk glad på klubben sine vegne, og alle som er glad i klubben, men samtidig så er det jo litt kjedelig å sitte der og gå som taper da. Nå er det på rockfell i uken. Hvert øyeblikk ut der sånn, gleder jeg. Ja, det høres ut som det er fin stemning der, og de har sikkert tatt både mer enn 2-3 øl også, så det, det blir hyggelig å hilse på dem. Hvor man ender inn på Rockefeller, hele spillertroppen. Det gir jo et energibust ut av Hvitøy, men hvordan er det å... Hvordan påvirker det dere inn mot kamp, kamp sånn sett? Nei, vet du, altså for min del så er det der... Det er jo bare energi. Jeg er jo en av folket. Det, det er jo ikke noe hemmelighet det. Jeg, og det å få møte dem og se på en måte... Så liv og røre og glede, og noen er sikkert sinnet på en del ting og sånn, men akkurat da liksom, det var jævla bosparet da. Og så var det jo andre ting som skjedde, som gjorde at altså, det der er jo ikke grunnen til at vi har tapt det. Jeg vet jo at det er flere som spekulerer i liksom, sånne ting, men for meg så involverer oss mer med supporterne. Det er sånn, du må tåle å høre det når du gjør det dårlig, og så må du også tåle å høre når du gjør det bra. Og så, som jeg sa i sted i forhold til attitude foran din og sånn, men du må... Sånn er det bare når du er en del av det gamet her, og så skal du være med i mange år, så må du tåle det og håndtere det, og det gjelder både klubb og spillere. Og det å bare kunne være med på noe sånt, og liksom kjenne litt på nerven der før kamp, det er utelukkende bare å spre energi, i hvert fall i min verden da. Og det som kanskje ikke spredde så mye energi, var det som skjedde på hotellet der på kvelden, hvor alarmen gikk klokka 3 på natta, når vi måtte stå ute i bokseren og fryse, og da mistenker jeg at det var noen Lillestrøm-fans som hadde vært og tatt alarmen der da, men det er veldig charm i det også da, så det... Litt sånne ting har vi litt å lære litt sånn inn mot supporterkulturen og sånn. Det er sånn at klubben er relativt ung, og, og supportergrupperingen er relativt ung også, da, med liksom litt mer artig fanskap da. Mm. Det, det må vi ta med oss, det, for å ta enda mer steg der også. Ender med bronse, Europa League, et fantastisk kalenderår da, for å si det sånn. Ja. Bronsesesongen den er jo jevnt over enormt solid, kulminerer med noe helt vilt oppe i Molde der. Ja, det, ja. Har sølv i lomma, ja. Roter det bort, og så føler jeg egentlig at du roter bort medaljen i tillegg. Og så snur Mosvel. Mosvel, som kom hit senere, skårer ved hat-trick for Ålesund det året der. Godse. Mot Godse, ja. Mm. Så det, det var jo helt ville vesten der oppe. Det var, jeg husker Anders keeperen sto med ballen bak der. Jokke, hva skal jeg gjøre? Liksom det var, nei, men det var sånn, liksom, skulle vi holde ballen, eller skulle vi flytte opp så langt? For det, var, det, det gikk jo sånn liksom, de siste 10 minuttene der. Men så klarte vi å surte at sølv røk selvfølgelig, men bronse, det skulle være fornøyd med det også. Personlig nå, vet jeg ikke hvordan det er, men jeg husker St. Gallen her hjemme. Da følte jeg Europa traff byen. Var det, hvordan var det som spillet? Var det da på en måte skjedde det noe ekstra den kampen, eller var det begynte det på Island? Nei, det var vel litt sånn som når vi dro til Island, liksom, altså vi visste jo ikke så mye om dem, og kom til et sted hvor du nesten ikke tror at det går an å spille fotball, altså, i forhold til naturopplevelser, så som det var Løvenes kongefjell i bakgrunnen som hang over banen. Og, men der var det liksom sånn at det er artig at vi har klart å komme
liksom kjenner på Europa med Sarpsborg, hvem hadde trodd det liksom. Så gjør vi en solid innsats der, så kommer hjemme så solid innsats der. Og da blir det liksom litt sånn ja, ett steg til da. Og så kommer St. Gallen, og så vant vi vel, hvordan var det en av Alexander? Begynner borte, da var jeg syk. Ja, Heinz skårer vel et... Stemmer, da var et mareritt, da fikk jeg bilbetennelse, som jeg egentlig sitter her med nå, da, med noe feber og helt slått ut. Da husker jeg at jeg ringer Geir og Chewbacca, så jeg kom meg. Så var det snakk om at skal vi kjøre på noen kur og prøve å få deg klar til matchen og få deg mer, eller skal vi tenke litt lenger og håpe at vi får med oss noe der og gå for liksom at du er fit i hjemmematchen, helt fit da, i stedet for å hangle nå i halvannen uke. Og da ble det til at jeg var hjemme da, fylte opp stua hjemme med kompiser, satt og sov og gjorde egentlig en jævla bra match der. Og det er jo fotballen liksom litt i et nøtteskal også da, på en måte, når jeg var ute da. Da ble Amin flyttet over på venstrebekk vel, og så kom Tveita inn som høyrebekk, og da virkelig etter den kampen Tveita liksom begynte å blomstre da. Da fikk jo han en fantastisk opplevelse der nede, og hadde jo et kanonmål, var kjempegod i Europa. Og så var det frustrerende å sitte og se på den kampen, for vi hadde masse sjanser. Jeg husker Rashad hadde jo... Hadde noen. Ja, ekstreme sjanser. Og så kom vi derfra med... Det er 1-1, ja. Så vinner vi 1-0 der hjemme, Patrick Mortensen. Stemmer, sånn var det. Og da, liksom, da får du litt trua på, så kommer vi hit, da, og så bygger den kampen seg opp. Vi har vel en elitseriekamp i mellomtida. Mellomtida der også, så husker jeg ikke helt hvem det var mot, men da var det i hvert fall, faen, vi kan hevde oss liksom mot lag som er litt bedre enn oss selv, sånn i utgangspunktet, og da kommer jeg tilbake til den kraften med den mennesken, og det på en måte at du ikke er påvirket på en måte om du gjør det jækla bra eller jækla dårlig, men liksom da begynte du å få litt trua på det. Jeg satt og så på at jeg, faen, jeg er bra jo, altså vi er dritbra, vi må bare tru nok på det. Og så kommer jeg hjemme, og så husker jeg frem til kampen, så var det mye støy. Supporterne der var jo litt kjent for å lage litt liv og røre dem, og putta vel litt andre ting inn i kroppen som ikke vi nordmenn er vant til, og var snakk om at det var ekstra politioppbud på grensa i forhold til at de kom og skulle sperre litt i byen, og de skulle få lov til å gjøre litt som de ville. Og så kommer de på stadion her, så er det jo, du husker at de kom jo som en folkemasse ned, og det, som, det eksploderer vel mer eller mindre sånn fra dem sin side, og da fikk vi et sånn ny, det her synes vi er artig også. Så går vi ut og leverer en kanonmatch da, og vinner der, og, ja. da er det jo liksom sånn, vi mener alvor vi. Da kommer vi jo etter hvert til høydepunktet nesten, tror jeg, for da, jeg vet du har snakket mye om den kampen der, vi har igjen enorm kraft her ute mot Rijeka, men det som skjer i Kroatia der, sånn. Det, ja, det var spinnvilt. Vi drar ned, og klubben tar et valg om at vi drar ned. Vi legger litt mer i potten nå da, for nå liksom ser vi det er muligheter her. Drar ned noen dager i forveien, tar med hele troppen. Alle skal få kjenne litt på det og være en del av det, selv om du... For da hadde vi jo også stor tropp, så du har jo ikke lov til å ha med alle som blir registrert. Men alle dro vel ned, hvis ikke jeg husker helt feil, og er det litt først å få oppleve Kroatia på sitt beste, bo på et fantastisk hotell, bade litt og trene litt og få kjenne litt på forholdet. Og Rijeka hadde vel, var det år i forkant, så kom de vel til, var det kvarten eller noe sånt i Europa League, eller 8. Ja, de røkket mye ut med Fiorentina eller et eller annet sånt. De hadde slått AC Milan hjemme i hvert fall, mener jeg. Det var, ja da, det var et bunnsolid lag. Altså det var jo, få nesten ikke en vanskeligere bortemært på det tidspunktet for oss i forhold til hva vi kunne møtt da. Og de har vel det egentlig lomma på U der. Og så går tida, og de på en måte er litt komfortable. Jeg husker han ene bekken som gikk til Vålinga senere. Han, Sota, ja. Jeg husker jeg også forbannet på han. Han begynte å sette seg ned og knytte skolissa. Begynte å ta vann, tok et gult kort, begynte å drøye, og de gjorde, det er jo Balkan-mentalitet det. Jeg liker veldig godt, for øvrig. Gjorde alt de kunne for at det her skulle ebbe ut, for de var videre på 0-0, for de hadde bortemål her.
Og så gjør vi litt bytter, og så setter vi inn på Kristoffer Larsen med fantastisk dødballfot som skal ta frisparka. Husker jeg, så blir det et frispark litt lenger bak i banen, og Geir står vel og skriker seg grønn på siden her, at det, han skal ta den, jeg bare tar ballen. Og setter opp, og så er det vel som går i duell der igjen da. Bjørn Inge. Det er vel Bjørn Inge med flere på en måte, så blir det litt sånn klabb og bab, får vel stussa så vidt der, detter ned i bakkant, og så er det Patrick Mortensen som klager inn der vel. Mm. Og da er vi videre til neste runde da. Og så klarer vi å dra det i land på kluten, en fantastisk laginnsats da. Ja, det var helt enorm. Og da, vi har snakket opp igjennom nok, ikke nok, men mye om Maccabi Tel Aviv her hjemme, og du merker jo for en pangstart, drar ned. Det var et spesielt klimavær i Jokke, nede i Israel der sånn. Ja, vet du hva, det var jo først da, vi fikk jo et bra resultat her. Vi fikk, den kampen der var mye straffer. Mm. Vi hadde to straffer her, Patrick Mortensen og Matti i hvert fall satt, og så hadde vel Kjartan så på Tel Aviv da, som senere kom til Vålinga. Og han hadde, eller var i Vålinga før, for jeg spilte med han i Vålinga, så jeg husker etter matchen så var han liksom sånn, nei, vi er bra med bortemål, vi tar dere der nede, dere har ikke sjans, sånn. Den attituden der husker han hadde etterpå. Men vi hadde jo fått oppleve det å gå på vannet, vi. Dro vi ned der, og det var en ting jeg, egentlig, som er litt artig å få med da. I forkant av det her, så når vi spilte mot Reka der, så hadde jo de hadde jo bestilt altså, privatjet og sånn, en fantastisk, du var jo med på det selv, fantastisk fly og eget personell og så videre, og de var klare dem. Det var bare liksom å spille matchen og dra videre. Og så klarer vi å stikke kjepper i hjulet på dem, og like så greit etter matchen så tar vi det fly de har, har bestilt da. Og da legger jo klubben litt, de legger jo litt i potten på det da, for at vi har jo oppriktig troa på det. Og da tar vi privatjetten, vi ned til Tel Aviv der, og vet at her er mulighet, så kommer hun ned, og så går hun ut av fly, og så er det en enorm varme, og som du sier, et klima som ikke vi er vant til å være i, som, altså, det er brutalt. Det er rett og slett brutalt. Det er sånn, det er varmere i vannet der enn det var i været her på en god sommerstad, ikke sant? Og da gjorde vi nok litt lurt i det jeg sa innledningsvis, at vi dro ned noen dager i forkant, det må prøve å akklimatisere seg litt grann. Og Chewbacca var med ned som lege, og Halvor og Ole Martin og veldig påpasset med at vi fikk oss nok drikk. Og så husker jeg etter den første økta vi hadde på stadionet der, hvor det var det var vel, vi trenet på kvelden, for vi kunne ikke være i sola, det var vel 8-10 eller noe sånt, og det var så varmt, og du bare gikk ut, og du var klissbløtt før du hadde begynt å varme opp, ikke sant? Og alle naive som vi var, eller vi tok på oss en sånn der maske, at vi var ikke så ille da, alle fløy, så det var ikke så gærent det her da, det var sånn, nei, det var bra å huske trenere, og æsj, det her er jo ingenting, det er så vann på gåsa som Geis er liksom. Men det var jo helt jævlig. Det var helt jævlig. Jeg tenker på hvordan det var spiller ut på der når vannflaskene forsvinner i tillegg. For ja, det gjorde de jo. Det var jo sånn, når vi begynner å spille, så fløy jo supportet til Tel Aviv rundt og tok vannflaskene som vi hadde lagt ut rundt da. Og det blir jo en scene under kampen her som ikke er veldig stolt av underveis. Og jeg er jo en mann med persen, og det er jo temperatur her også. Så husker jeg, det er jo ikke vann. Det er jo ikke noe vann her. Ja, vi har lagt ut, nei, det er ikke vann her. Vi hopper jo over hele tiden og stjerter vannet vårt. Og så fløy jeg, så kommer jeg, så fyrer Ole Martin litt da. Den fysioterapeuten, fantastisk mann for øvrig. Fyrer han litt, ja, vi har lagt, nei, hakket. Så skal jeg ta vannflaska. For utenfor benken vår så hadde vi jo noen, så jeg måtte jo på motsatt side. Så tok jeg, nei, det er ikke det. Så spiler jeg den i trynet liksom, sånn. Helt hodemist fra min side. Og han står og tar imot der, og er hissig han også. Så det var jo helt kok der nede. Så får vi jo den berømte straffa da, til syvende og sist, og skal nevnes at Vatsutin stod en fantastisk match der nede. Han var på jobb da. Ja, han var vel en av grunnene til, apropos soliditet og den biten der, som gjorde at vi faktisk klarte å komme oss videre i Europa. Så blir det jo straffe der, og Orje steller seg opp, og han vet vel knapt nok. Heinz skaffet straffa, vel å merke. Han Becken som lagde den straffa, han tror jeg ikke spilte noe mer matcher, skal jeg være helt ærlig. For det var liksom litt Europa-året der da. Han var på vei ut og bare pløyende ryggene vi får straffe. Orje stiller seg opp. Vet vel knapt nok hvor han er. Men jeg vet jo, han er en fantastisk straffeskytter. Iskald som han er, får han keeperen på feilben og legger han rolig ned i hjørnet.
Og sørger med det for at vi får noen utrolig spennende sluttminutter her, hvor vi klarer å ride i land og bare ta Kjars, lille Sarpsborg 08 ut i store verden mot inn i Europa. Det er jo, helt spinnvilt å tenke tilbake på. Det er ikke til å legge skjul på det. Fantastisk. Det blir eufori, det blir et vanvittig kok i garderoben her sånn. Det var en vakker kveld, Jogi. Ja, vet du hva, det var helt nydelig. Jeg tror nesten ingen egentlig visste hvordan man skulle være liksom. Det er sånn alle bare fløy rundt liksom, og det var en del folk der nede og styrer jo en vest, var det alle bare, det var liksom bare sånn helt kok liksom. Du var jo sikkert ikke med den fulle fem eller etter å ha spilt 90 minutter i det klimaet der da, for oss som ikke var vant til det. Så nok en gang hadde vi skrapet en mye større klubb enn oss på ryggen og klart å komme oss videre. Det er noen ingen trodde, unntatt egentlig oss selv etter hvert. Apropos den kraften og den gruppa, den spilleren og det vi på en måte mobiliserte sammen, den er uvurderlig den også. Joakim Thomassen! Nå banner jeg. Fy faen, altså! Nei, det er helt sinnssykt. Du gjør akkurat det vi snakker om. Vi gjør ikke noe sånn fantastisk ball. Nå går det helt i spinn for meg. Men vi legger ned en helt sinnssyk innsats. Jeg er fantastisk stolt av gutta, for dette er en gjeng med hjertet også. Og jeg akkurat har sett litt jubelbilder fra Tel Aviv. Det blir mye snakk om den kvaliken, for det er jo køpp, og det, ja. Det er kok. Hva er det du husker best fra det fantastiske gruppespillet? Det er vel to ting jeg må dra fram. Hjemmekampen er mot Genk, hvor vi vinner 3-1. Opphavet til denne, husker vi sitter og lager en provisorisk pressekonferanse. Ikke provisorisk pressekonferanse, men provisorisk pressekonferanserom. Fordi da kommer det så mye folk til Sarpsborg stadion som ikke vi har vært vant til å håndtere. Vi har fått til både publikum og mediedekning og så videre. Så det er vel et sånn provisorisk telt som vi setter opp der ute. Så sitter jeg og Geir Bakke der inn mot den matchen her. Husker jeg at jeg snakker om litt og lurer på det truet og sier nei, vi vinner 3-1 vi. Sier jeg jo, det ligger jo ute også, sier jeg. Alle de ler av meg da. Liksom sånn, ja, konkurrenten vi ler. Og så kommer jo matchen, og vi forbereder oss som vi alltid gjør. Alle kjenner jo på at det er litt ekstra nærme i det her, og fullsatt Sarpsborg stadion. Klubben hadde jo snudd seg rundt og bygget opp ny tribun, og så vi fikk godkjent anlegg her da. Og da var det vel 8.022. Ja, 8.022 da. Gærne sarpinger, for det meste. Og vi da vinner 3-1. Og jeg står foran supporteren der, står jeg vel med en ropert der. Da ble jo ringt etter matchen jeg kom med, at det er folk som satt på Bakkeli og lenger opp, og som hørte altså det trykket da. Hvis du hadde målt decibelen på det, altså det brølet supporteren hadde rundt der, så tror jeg kanskje det er helt der oppe i norsk målestokk da, for da var det elektrisk her altså. Det var noen fine bilder av det, skyline og sånn av stadion og med flomlys og smekkfull stadion og min drøm har jo vært hele veien her mens jeg har spilt her og egentlig kunne, som alle andre selvfølgelig, prøvde å kunne komme litt nærmere den stemningen der litt oftere da. Og så har vi som klubb en utrolig stor jobb å gjøre for å få det til, men ta gjerne ansvar og komme med innspill og tips og alle som på en måte kan hjelpe klubben nå for at vi skal kunne få det til, for det er mye morsommere for alle, både spillere, for klubben, ikke minst publikum liksom, hvis det er litt liv å gjøre, og at vi, der har du jo fasiten på hvordan vi kan ha det i Sarpsborg. Ja, det var spinnvilt. Du er i garderoben her før eller etter oppvarming. Jeg husker du sier noe som ja. Hør, altså det rister. Ja, vi sto der i ringen og så liksom bare hør. Altså det rister på Sarpsborg stadion, det har vi ikke opplevd før.
gå ut og nyte øyeblikket og ikke ta det for gitt at det her det her er utgangspunktet. Altså, som jeg snakket om for en liten klubb sånn størrelsesordensmessig, men det vi har oppnådd nå og på en måte framstår som nå er jo som en stor klubb. Nyte ut og lever. Det var vilt. Vi har vært innom Åråsen, den bør vi ikke touche videre på da, for det er et helt spesielt ja, det var sprøtt. Men opp gjennom året jo ikke, så har du vært innom en del forskjellige trenere, lært av dem å kjenne, men også vært mye forskjellige fotballstiler, altså hvordan vi spiller fotball. Hvordan har det vært å tilpasse seg det gjennom her sånn? Nei, jeg er jo en tilpassningsdyktig person da, så, og på en måte har ikke noen ferdigheter eller noe attitude som på en måte har problemer med å innrette meg etter nye måter å framstå på da. Så det for min del så har det gått veldig bra, og så er det jo noen opplegg som du synes har vært morsommere enn andre, men det går ikke på bekostning av lojalitet og på en måte den charmen i det at man har forskjellige måter å spille på, og så er det noen måter som på en måte gjør at du er nesten avhengig av å vinne, for så lenge du vinner så er alt greit. Da bryr man seg nesten ikke om hvordan man spiller eller ikke, men hvis man spiller på en viss måte og ikke vinner, da er det lettere å spille på en annen måte som er mer attraktiv og ikke vinne da. Det er jo sånn som Atletico Madrid en periode der i en flat 4-2 med korte avstander, og hvis ikke de er i toppen og vinner, så er ikke det råeste å se på for publikum, men så lenge du vinner og er i toppen, så er det helt greit. Ja, det er noe med det. Og så synes jeg hver sin måte å spille på har sin charm da. Det er jo det som er med fotball liksom. Det er ikke noe fasit på hva som er bra og dårlig, men jeg jo som bor i byen her og handler i butikken og benytter meg alle fasilitetene her, jeg jo vet jo hva publikum synes er mest artig. det er jo ikke noe hemmelighet det, og da, og vi har hatt perioder hvor vi ikke har vunnet så mye da, og da får jo høre det da, og det, men sånn skal det være også. Det er ikke noe problem å tilpasse meg altså. Hver sin charm, men jeg har min egen idé om hvordan jeg hadde ønsket å ha spilt, og på en måte hele karrieren. Jeg har skrevet og notert, og jeg har blekk etter blekk hjemme utifra tidligere trenere jeg har, og grupper, og hva på en måte som fungerer, ikke fungerer. Ikke det at en trener sier at nei, det er dårlig, det er ikke sant, men mekanismen i det da. Og det skal jeg, Jørgen Horn, prøve ut litt i SFK nå da, selv om det er på et helt annet nivå, så er mekanismen det samme. Veien videre, vi får ta den til slutt der sånn, og ja, du skal være trener i SFK. Ja. Og så har du jo en annen artig jobb på gang, har jeg sett. Ja da, jeg har... Det har vært et vanskelig valg. Ikke fordi jobben er veldig god, jeg kan starte med hva det er. Det er i norsk toppfotball, en sponsorleder der. Tar over etter Freddy Dos Santos. Så det er en rolle jeg er veldig ydmyk for å få muligheten til, og tar ikke for gitt det helt tatt. Så det er jeg veldig, veldig fornøyd med. Men det fører jo med seg at du må ta et valg også, da, og da må du jo legge opp toppfotballen. Det skal jo sies at jeg også har hatt muligheter å spille toppfotball, så lenge noen skaden har gått bra og sånn. Jeg har jo vært i game i mange år, så det er klart at folk har vært nysgjerrig. Men nå har jeg jo tatt det valget at jeg går på den da, og gleder meg å se frem til det, og da får jeg på en måte en litt sånn mykere overgang, tror jeg og håper da, og går, for jeg kommer jo til å jobbe mye, jeg kommer jo jobbe norsk toppfotball, du vet jo like hos meg hva det er jo... Du er tett på klubb, og du er tett på ligapartnere og... Ja, og det er en fantastisk mulighet som jeg gleder meg til, så da blir det å være litt i Oslo, og litt ute hos klubb, og mye med sponsorer og den biten der, og så er det å ha SFK på kveldstid og prøve å få dem opp og frem sammen med min gode venn Jørgen Horn, og det er jo en fantastisk gjeng der på ungdomsavdelingen av SFK, den er jo helt spinnvild, så det må vi prøve å få noe ut, så skal vi teste ut det litt, og så får vi se om det er noe for oss, men veldig takknemlig for alle mulighetene jeg har fått. Det har vært veldig interessant, Jokke. Du har vært gjennom en tidsreise i Sarpsborg. Ja. Hvordan har det vært egentlig å gå fra den klubben du kom til og den du nå, ja, du skal selvfølgelig følge den tett, men forlater da. Ja, nei, altså det er jo, jeg er superstolt egentlig av det valget jeg tok den gangen hvor jeg kom fra Vålinga, for det er jo ikke noe hemmelighet at det var ikke Sarpsborg som var den eneste muligheten da, men selvfølgelig med hjemby og så videre.
Og så fikk jeg bare bekreftet mer og mer etter hvert at det var et riktig valg da, og det får du på en måte få være med på den reisen fra å gå fra en dugnadsklubb til å bli en uten at det er noe negativt. Men det var jo det, det var jo sånn Vålinga kanskje stod på paller bak her og kastet småstein på oss sånn som jeg kom hit. Ja. Det er jo fakta, og på en måte vært med på den reisen, den utviklingen klubben har til å bli en etablert toppklubb da, som det faktisk er. Det er jeg superstolt av, og i den forbindelse så ønsker jeg som å oppfordre folk, klubben, alle til å bygge mer opp under supporterkulturen. Det begynner å bli bedre og bedre. De har laget noen fine tifos, fantastisk tifo. Jeg fikk siste kamp der, hadde en fantastisk tifo tilbake i 2016 før Odd, tror jeg, som jeg utrolig stolt av, utrolig fine. Du har en ultrasgruppe som er på vei opp og frem. På en måte, vi må dyrke det produktet der da. Og da må vi legge til rette innenfor gitte rammer at det på en måte klubb, spillere, supporter, samarbeidspartnere samarbeider om å få med kraften i produktet da, og der vi helt avhengig av dem. Så avslutningsvis så får jeg vel dra med noe som jeg Det her er flere som ser på New York, folkens, det er litt sånn klassisk Jukke. Han er Jukke, jeg møter forberedt da. Ja, litt grann, for det betyr mye, vet du. Det er noe med det. Så det er viktig å si. Altså, jeg må si en takk til mamma og pappa også, og broderen, som har alltid vært der. Vært gode støttespillere hele veien. Takk til Karline, samboeren min. Får bare klippe tida litt da. Det er litt for at hvor tålmodig du har vært da. Og holdt ut med meg, ikke minst. Så jeg tror ikke. Det er du har virkelig satt noen fotspor igjen der, Jukke. Jeg tror alle som ser her, alle som er glad i fotball i Sarpsborg, alle som er glad i som vet hvem Jukke Thomassen er, ønsker deg all lykke til i ny jobb. Håper for alt at det kommer til å gå bra, og med hånda over hjertet tror virkelig alle mener tusen takk for en fantastisk innsats i blått og hvitt. Tusen takk for det, og så må jeg bare få avslutte det med samboeren min. Jeg har holdt ut med meg, så jeg tror ikke det er så mange som hadde godtatt å sove på en seng alene på gulvet før kamp. Det er faktisk vært sant, for jeg skal ha god nok søvn, og jeg tror ikke jeg måtte stått opp en gang heller på natta med ungene mine som ikke vil sove. Ikke en gang. Og så er det jo to gutter mine, Noah og Theo. Og så kompisgjengen min, må jeg si da. I bulkegjengen. Vært der hele veien nå. Så takk til dem, min største kritikere. Og en, Stian, broder, mamma, pappa. Karline, noe av tiden. Takk så. Takk for alt, Jukke. Vi prekes jo, i hvert fall. Det har vært et takk for meg. Jeg har nytt hvert sekund. Og utrolig stolt av å ha vært en del av det her. Med dere supporter, ikke klubben minst. Og alle fantastiske personer som har vært her. Takk, vi ses.